Hei, velkommen igjen, og velkommen til vår første gjest i kveld. Anita Sukkari fra Finland. Dervet, Ulla. Kiitos. Anita, du jo skuespiller. Ja, det min grusomme skjebne. Tidligere finsk, etter hvert også norsk. Ja, jeg har bodd lenge her. Ja. Jeg vil gjerne dvele litt med din, det å være skuespiller i Finland. Jeg har hørt at det ganske hardt. Og ja, du vil ha en finsk teaterhistorie. Skal vi se. Ja, jeg kommer på en. Det store finske riksteateren var på turné over det ganske Finland. På repertoaret var en forestilling, en finske ville erotisk tragedie. Og det var stor suksess. Turnéen nådde Oulu i norra Finland. Og det var stor forventning for en kveldens forestilling. Og salen var stappa full. Første akten gikk bra. Og i andre akten steg bare stemningen. Men i tredje akten, når den mannlige hovedpersonen skulle hogge av hovedet av den kvinnelige hovedpersonen, så løsnade uksen fra skaftet han skulle hogge med, og fløg gjennom salen og treffet den kvinne på sjette rad midt i skjødet. Nå neste dag så kunne man lese i avisene nyheterne. En stor ulykke skjedde under Riksteatrets forestilling i Oulu i går. En øks løsnade fra skaften fløg gjennom salen og treffade en kvinna på sjette rad midt i skjødet. Med kvinnan gikk det bra, men sidemannen tappade två fingrar.